Buskyting for meg betyr å være mentalt sterke. Du er nødt til å ha en del fysiske egenskaper og være veldig stabile og klare å lukke alle andre sine poeng som er ute og bare fokusere på ditt eget. Den beste pilen for meg, det er når jeg drar opp og bare meg og blinken, sikte låser seg i midten og jeg bare gjennomfører skuddet smooth. For å få et helt perfekt treff så må jeg konsentrere meg veldig mye. Jeg må starte riktig og følge alle stegene helt perfekt og gjennomføre skuddet på en solid måte. For å trene og konkurrere rent synes jeg er veldig viktig, fordi at alle skal ha like gode sjanser til å vinne. Det ikke skal være noen som trener veldig mye, så kommer det en annen som har dopet seg og slår han. Min heiagjeng er vennene mine, familien min, klubben min og mine sponsorer. Det at heiagjengen min er her i dag og ser på meg, det betyr veldig mye, og jeg får veldig god støtte og får hjelp til det jeg trenger og blir minnet på ting som jeg må holde fokus på. Jeg føler at jeg presterer bedre når heiagjengen min er til stede, og det gir meg litt mer motivasjon til å gjøre det perfekte skuddet. Målet mitt innenfor buskyting er å bli så god jeg kan og bli en av verdens beste. Jeg heter Sander Berner Figve. Jeg driver med buskyting. Jeg er 15 år og kommer fra Ålgård.